Så vi tar et eksempel på integrasjon med substitusjon. Og integrasjon, det er kanskje mer enn noen gang, så er det veldig viktig at man trener på det ved hjelp av å løse masse oppgaver. Fordi som sagt, integrasjon, det er litt vanskeligere enn derivasjon. Det er litt mer sånn, hva skal vi si, det er litt mer en kunst. Så ved hjelp av mengdetrening så ser man ofte en god del løsninger som man ikke ville ha skjedd dersom man ikke hadde trent veldig masse på det. Så vi kan starte med den i hvitt her. Så det vi ser her er at vi kan utføre en substitusjon ved hjelp av å bare bytte ut det som står inni parentesen her og kalle det for u. Det er jo det eneste som i det hele tatt ligner på en indre funksjon i den funksjonen her. Så vi kan kalle u for 3x pluss 5. Det gir oss den deriverte av u med hensyn på x. Det blir bare den deriverte av det her som bare er 3 når du deriverer det med hensyn på x. Og det gir oss dx ved å ut etter å erstatte den dx-en her. Så vi finner den dx-en her med hensyn på de to andre. Så det blir jo da du over 3. Så da kan vi sette inn det her og begynne med substitusjon. Da har vi integralet av 3x pluss 5. Det er jo nå bare u. Så u oppe i det sjette. Og i stedet for dx så har vi du over 3. Så det er samme som du over 3. Vi kan jo skrive om det her litt. Det vi får da er jo 1 tredel ganger u i sjette du. Det er jo en måte å skrive det her på. Og da ser vi også med en gang at den konstanten her kan settes utenfor. Da får vi integralet av u i sjette du. Og det kan vi jo ta bare ved hjelp av potensregelen. Så da får vi 1 tredel gange 1 sjudel gange u i sjuende pluss c. Og det her kan vi jo slå sammen litt. Fordi nå har vi jo u i sjuende kan jo stå oppe på brøkstreken. Og under brøkstreken får vi 3 ganger 7 som er 21. Ikke 27, men 21 pluss c. Og det var egentlig litt kjapt å begynne å sette to streker under svaret, fordi vi er jo ute etter et svar med hensyn på x. Så u, det er jo fremdeles 3x pluss 5. Så da har vi 3x pluss 5 oppe i de sjuende over 21 pluss c. Så her kan vi sette to streker under svaret. Så i det tilfellet her så var det jo ganske enkelt å spotte hva som kunne vært u. Du kunne godt satt 3x som u og se hva du får da, og som trening så vil jeg jo absolutt anbefale å prøve forskjellige utgaver av akkurat det her. Så vi kan starte på det neste integralet, som er integralet av 7 over 7x minus 3 dx. Så når vi har en funksjon i nevner, så er det i min erfaring veldig ofte greit å bare bruke det som substitusjon. Og som sagt, det kommer bare litt av erfaring. Og jeg kan ikke si at det alltid kommer til å funke, og at det alltid kommer til å være den beste metoden. Men veldig ofte når jeg har drevet og integrert sånne brøkuttrykk, så virker det som at dersom du har en konstant over en funksjon, så kan det være greit å bare bruke hele den funksjonen her som substitusjonsuttrykket. Så med det så kan vi jo sette u lik 7x minus 3. Det gir oss du på dx lik 7, som gir oss dx er lik du over 7. Så vi kan skrive om integralet. Da har vi integralet av 7 over u, og i stedet for dx har vi du over 7. Og med det så kan vi jo faktisk stryke den mot den. Og det vi får da er bare integralet av 1 over u du. Og hvis du har vært borti en del derivasjon, for eksempel derivasjon av logaritmefunksjon, så vet du kanskje at den deriverte av logaritmen til x er det samme som 1 over x. Og det vil jo da bety at
Integrale av 1 over x dx vil bli lik logaritmen tx pluss c. Men det er en liten detalj her, fordi i det tilfellet her så er det helt greit at x er både positiv og negativ, men siden vi ikke kan ta logaritmen av et negativt tall, så er det veldig viktig at vi setter på absoluttverditegn på logaritmen her på den, på logaritmeargumentet i hvert fall. På den måten så unngår vi faktisk å ta logaritmen av et negativt tall, fordi absoluttverdien av et hvilket som helst tall er alltid den positive utgaven av det tallet. Så det gir oss logaritmen til absoluttverdien av u pluss c. Og når vi da erstatter u igjen, så får vi logaritmen av 7x minus 3, eller i hvert fall logaritmen av absoluttverdien av 7x minus 3 pluss c. Så den er jo også grei å ha med seg. Så i neste video så tenker jeg vi tar enda litt mer eksempel, men kanskje litt mer kompliserte eksempel.